Ser du nå? Nei, Du kan jo se bak og ned og bak og alt. Snu deg litt, eller se litt. det skal jeg helt opp der. Gud, det er tøft. Skal jeg ned den der? Må jeg med det? Ikke tull. Jeg har litt høydeskrekk. Ok. Det er bra. Fredrik tar ansvar og passer på det. Hvordan går det? Er det høyt? Er du Jeg er høy? ikke langt ned da. Du er på toppen nå? Ja, nå er jeg på topp. Du kan holde deg fast i siden, vet du. Oi, hei! Ja. Det var det. Du får en balansen over. Oi, oi! Satan. Du er stor. Det er helt teit ut. Ja, du gjør jo det. Jeg er spent i hele. Men du står jo ganske trygt, Tom. Godt. Ja, ja. Ja, dette. Herregud! Hva? Åh. Ah! Jeg skjønner ikke selv hvorfor skal jeg stå. Ah! Jeg skjønner det. Nei, åh! Nei, Gud, det er meg altså.